Ok, så vi er tilbake her på Zoon. Jeg vil oss alle sammen hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake, som sagt, med Zoon. Og det er onsdag i dag, og jeg tror du er en person som har lengta etter å se mer Zoon-videoer. Som det ikke sikkert kan skje her, så har jeg gjort en del endringer fra sist gang jeg var på Zoon. Som det ikke sikkert kan skje. Jeg har tatt oss suttet ned hos Labs. Jeg har tatt og replacet noen litt stein med Andesite. Eller, hva er det Andesite her egentlig? Det er Andesite, revet dem. Så har jeg også laget en liten vei her, så kommer jeg lettere ut her. Nå må jeg også lage en liten sånn en plass for hesten vår til å være. Farmen vår går ganske bra å skjøre her når jeg titter ut fra hvor jeg da ligger eller har senga med. Som dere sikkert ser her nå. Og i episoden her så tenkte jeg basically at jeg skal ta og så gjøre om hele denne plassen her. Altså den plassen her altså til stein og andesite. Og dekoratere det med gress og blomster. Skal vi se nå. Nå logger Starmfly på, så skal jeg skrive halla i chatten til han. Jeg har sett at det er veldig mange kommentarer som dere spør om det fortsatt er på Zoon-serveren. Og ja, det er det. Altså, landsbyen er noen 200-300 blokks den veien der. Det er det, dere får sikkert se det i en eller annen video en gang. Jeg skal også sweet. Jeg skal ta og vise dere det en eller annen gang. Etter hvert nå. Men yes, skal vi se her nå. Har jeg noe mer sten her? Her er stone. Jeg har en halv stack med cobblestone. Jeg kan ta og sette på den her. Oi, sånn. Det var ikke meningen. Men, ja. Det er vel egentlig basically det vi skal gjøre i dag. Vi skal også ta og lage... Vi skal hygge noen trær, og så skal vi lage veien fra farmen og opp hit. Vi skal selvfølgelig ikke bosette oss her, men jeg tenker at vi må egentlig prøve å gjøre ganske godt. Vi må prøve å bruke all plassen vår, basically, på den her dalen, eller plassen vår, eller hva enn vi skal kalle den her. Har dere... Vet du? Ja. Når jeg tenker om det, har dere egentlig et bra navn som jeg kan kalle den her dalen min? Altså, jeg kan... dere! Nå, ok, jeg har fått på et kult navn, jeg har fått på et fett navn. Nordavinds Rede. Altså, det var egentlig litt fett da. Nordavinds Rede. Sweet, det har vært stille. Ok, jeg fant navnet. Men eller, kanskje du har bedre navn. Kanskje du har et bedre navn. Ta gjerne, og så kommenter det i kommentarfeltet. Ta gjerne og gjør det altså, så skal vi kanskje se på det. Kanskje du har et bedre navn enn Nordavinds Rede. Jeg har på å si vrede, men det er helt feil. Det er ikke vrede ordet jeg skuttet der. Det er selvfølgelig rede. Ok, så vi har en del andre ting her også. Oi, Starmfilm har dødd 36 ganger. Oh damn, han har dødd mange ganger. Men jeg har dødd 6 ganger, og jeg hadde liksom, når jeg startet på Zoon, før 1.9, så hadde jeg liksom bare 9, og så kom 1.9 og ødelagde alt sammen, og bare, no, you can't do this. Og bare, du får ikke lov til å være god mot mobs, du må bare, her, vær så god, det går ikke. Du må dessverre dø. Så derfor bare bestemte de seg for at, nei, det her går ikke, du får ikke lov til å være god mobs lenger, du må dessverre si ha det bra. Ok, greit, og så sånn skjedde, basically. Kinda. Bare, men nesten sånn da, nesten da. Ok, skal vi se her nå. Jeg lurer litt på hvor mange stein vi har smelt, eller hvor mange cobblestone vi har smelt av nå. Jeg skal ta og så flytte der nå. Der, der. Jeg skal ta og så fylle inn her med andesite. Jeg synes det her er en veldig, veldig, veldig vakker kombinasjon på blokks, altså. Jeg digger den kombinasjonen her til fullest. Jeg elsker kombinasjonen med stein og andesite. Det er en så fin kombinasjon at det er bare... I'm flawless. Bare for å si det sånn. Dette er den vakreste kombinasjonen av blokks jeg noen gang vet om. Jeg tror kanskje jeg også skal ta oss og... Skal vi se her nå. Skal lage om... Eller sånn at liksom... Stein connecter med det her så det ikke blir grass. Eller kanskje at jeg gjør om det her til grass. Eller noe sånt. Litt usikker, men da får jeg se hva min kreativitet vil si til meg etterpå. Nå er jeg vel litt spent på hvor mange stein vi har her, så vi kan kanskje fullføre det. Vi har en del stein, altså. Vi har det. Det er superkult, altså. Jeg digger når det er sånn her. Sånn, og så, vet du, da kan vi ikke ha den her. Vi må ha... Jeg må ta frem slabsene mine. Hvor jeg har dem? Her er slabsene.
Der, sånn. Og så kan vi ikke ha den her. Det blir, her blir det. Ok, sånn blir det. Ja. Der. Det blir kanskje en slab her også. Det så ikke så veldig bra ut. Så jeg kanskje skal putte en stone her. Jeg tror jeg ikke skal connecte en sånn her. Der vet du, herlig. Det skjer bare bedre ut og bedre ut for verdens i dag. Jeg synes det her tror jeg kan bli ganske kult. Jeg digger i alle fall hvordan jeg har bygget det. Så satte bare noen random noen slabs her også. Skal vi se her nå. Skal jeg bare fylle opp her også. Tar cobblestone som er igjen. Ja, vi må fylle opp her også. Ja. Herregud, det må vi. Det må vi. We have to do that. We do. Skal vi se her nå om vi har noe med cobblestone. Det har vi. Vi har egentlig også lite cobblestone, så det er litt sjokkerende når jeg ser det over her. Så har vi ekstremt lite cobblestone, så det må jeg få tak i mer av. Før jeg går helt tom for det. Og går jeg tom for cobblestone, så vet jeg hva jeg skal gjøre. For liksom cobblestone, stone bricks, vanlig sten, det er liksom det beste. Bare se på her, vel da, ja. Skal vi se hvor den her leder oss til. Skal vi se, jeg skal putte opp noen torches her også, så det ikke spawner monsteren her. For her kan vi lage for å lage en liten utgang. Hvis vi tar oss og graver oss opp her nå. Sånn, og da har jeg en oppgang her fra hula mi. Så da kan jeg komme opp her, og så er jeg oppe på toppen. Ok, supert. Så skal vi se nå. Skal bare fjerne her nå. Og da er jeg på skinnene igjen. Vet du. Herlig. Supert. That's so good. I like it a lot. Maybe we should hang out or something. Men yes, jeg skal ta og putte andesite rundt omkring i den. I den hula her også. Offcam, ikke akkurat nå. Så, eller kanskje jeg skal ta og gjøre det på stream. For jeg tenker også å stream hvor jeg da legger det også ut på YouTube. Når jeg i hvert fall streamer Zoon. Jeg vet ikke om det er kjent å bli en sånn stor suksess egentlig. Men i alle fall, jeg tror det kan bli ganske bra. Og jeg tror det kan bli ganske kul for dere selv å se Zoon live. For juksing og sånn, det jeg ikke er kjent for. Jeg liker ikke juks på noen måter. Og ja. Basically. Så det her skjønner blir bra. Jeg bare gleder meg så mye. Men ja, det var det jeg skulle sikre. Nå glemte jeg meg helt bort mens jeg helt på gikk her i gruva her. Det var det, vet du. Hvis vi bare går oppe her nå og får et litt sånn fugleperspektiv over landet vårt, eller der vi bor, så ser dere her med en gang at det her, oh my god, this looks so beautiful, girl. Se på det her, det her er, nei, vet du, det her er sånne ting jeg forelsker meg, altså. Det er bygging i Minecraft, det er det mest kuleste jeg, ja, nei, jeg har ikke ord på det. Ubeskrivelig. For å si sånn, jeg bare digger det når det er sånn her. Ja, men skal jeg si dere, i forrige episode, i hvert fall når jeg var ned i gruva og mina, så døde jeg ekstremt mange ganger. Jeg tror det er veldig lurt av oss å ta oss og lage et armor, med for eksempel en chestplate, med for eksempel en iron helmet. For jeg tror, vet du, vi bare knaller på med et fullt armor vi bare gjør det. For jeg tror det er veldig lønnsomt å ha, å koste på spilleren i Minecraft her nå, en armor. Det tror jeg er ganske lurt. Siden da unngår vi å dø så fort. Så jeg er noe ganske sånn, jeg bruker veldig mye iron på tingene mine. Men yes, Starflame er inn på her. Vi skal ta og gå til farmen. Jeg er litt usikker på om jeg vil ha med bua mi egentlig. Vi trenger kanskje ikke den. Hvis ikke, ja, vet du, vi tar et mobs med selve våres. Vi tar oss og gjør det, for nå skal vi bort til farmen våres. Vi skal det. I alle fall så tenker jeg å ha veien våres. Den skal være i den fargen her, en ganske lys farge. Med en liten kombinasjon av eiketre og sandsten. Det er også en veldig god kombinasjon. Jeg tenker, altså min store inspirasjon nå er å lage kombinasjoner sånn i Minecraft. Hva er det, for eksempel to eller tre blokker som passer ekstremt fint sammen. Det er liksom, vi er der. Jeg har lyst til å bruke masse kombinasjoner av blokks
Ikke bare en farge og kjedelig. Selvfølgelig funker det jo, i stedet for andesite så har det funket også med stone brick. Det tror jeg. Det tror jeg at jeg har gjort. Kanskje med stone brick også. Nei, men med cobblestone. Men jeg vil bruke andesite siden det en så utrolig fin blokk som passer kjempefint inn sammen med sten. Så ikke bare er det her survival-verden, det også på en måte litt sånn... Dere får se hvordan min byggestil i Minecraft er, med andre ord. Dere får det. Sånn, da har jeg i hvert fall lyst opp litt rønne. Den ikke helt ferdig, men jeg lover dere, det kommer til å bli ferdig. Kan jeg få det skyte? Oh my god! Are you serious with me right now? Can I really shoot with this while I'm... Jeg kan PPE, men jeg... Oh my god, nei, seriøst! Ok, 5 minutter. Åh, herregud, så kult. Det der er så kult. Ok, kanskje den oppdateringen her er litt kulere likevel. Så seriøst, det der var bare stilig. Jeg kan skyte. Åh, herregud, nei. Så fett da. Nå har ikke jeg med pila igjen heller, det merket jeg. Den laget noe et eller annet program eller noe sånt. Det der var så kult. Det der var så stilig. Åh, om jeg liker oppdateringen her akkurat nå. Jeg liker ikke når jeg dør så mye som jeg gjorde i sted. At de zombiene og skretten som de var så mektige. Men når det kommer til det her, hvor jeg nå har fått tak i meg armor, jeg har nå fått meg piler og hele pakka, så var det, nei, seriøst, da. Nei, stenartig, stenbra. Men jeg glemte jo det her da. Jeg glemte jo å plasse ut frøene mine igjen. Jeg føler at jeg gjør det hver eneste gang når jeg går borti der, så føler jeg at... Kanskje jeg bør sette fra den her. Hvis ikke, så glemmer jeg det. Og jeg glemte det. Selvfølgelig måtte jeg gjøre det. Nei, men da må vi bare springe tilbake og gjøre det nå. Ok, der. Greit. Vi har en del gode ting. Ah, I love you. Ah, you too, my friend. Love you too, Starflame. Ok, vi har en del ting nå. Vi skal ta oss og kutte... Ja... Ja, like måte, kompis. Vi hadde det fett. Det var stilig. For dem som ikke vet hva som skjedde på lørdag, så hadde vi en sånn inspirasjonsdag med Nordic Screens, hvor vi rett og slett fikk inspirasjon, og etter der så var vi ut på House of Nerds og spilt og hadde fett sammen. I alle fall oss i Nordic Screens. Så det, altså, driver du med en YouTube-kanal, så anbefaler jeg på sterkeste å joine Nordic Open. Jeg gjør det, hvis du har under 3000 abonnenter. Eller hvis du er en YouTuber som har over 3000 abonnenter og skikker på meg for en eller annen rar grunn, eller selvfølgelig, du kan jo selvfølgelig skikke på meg også, så anbefaler jeg deg å joine Nordic Screens. Det er noe du ikke kommer til å angre på. Ja, jeg kan si egentlig at jeg er veldig glad i Nordic Screens. Jeg kan gjøre det. Det er det beste partnerskapet, synes jeg i alle fall. Nå har ikke jeg vært i Splay eller United Screens, så jeg kan egentlig ikke si noe på det. Men utifra som jeg har hørt, så synes jeg at Nordic Screens er den beste. Men det er ingen krig mellom oss, eller mellom Nordic Screens og Splay og United Screens eller pakka. Vi er egentlig bare noen partnerskap som ønsker å hjelpe kanaler for å bli større. Men der synes jeg i alle fall at Nordic Screens har gjort en veldig bra jobb med i alle fall kanalen min her. Det setter jeg stor pris på, altså. Jeg gjør det. Setter jeg selvfølgelig veldig, veldig stor pris på dere også som ønsker å se på via mine. I massevis. Jeg setter så stor pris på dere. Aner ikke. Dere har ingen anelse på hvor stor pris jeg har sett på at dere ser på hvem det er. At dere sender meg snaps, at dere legger ut bilder av videoene mine på YouTube. Og hele pakka der, det betyr så ufattelig masse at det er helt... Ja, det er ubeskrivelig for å si det sånn. Det er helt uskrivelig. Det betyr så masse for meg at det er... Ja, det er... Jeg blir rørt egentlig, for å si det sånn. Jeg blir rørt nesten. Ok, men nå har vi i alle fall cleanet landet her. Vi har tatt vekk en del wood nå. Nå skal vi gjøre om en del til eikeplanka.
Vi skal ta også Birchwood. Birchwood. Må også lage meg craft table. Jeg vet at jeg har et craft table med basen min som er noen blokks unna, men jeg virkelig orker ikke å gå tilbake. Jeg gjør ikke det. Ok. I don't want to go back. I just want to hang out here and... Yeah, you know. Sånn her. Fordi at jeg elsker kombinasjonen av Stonebrick og Erkeplanka. Det er... Eller... Jeg sier Birchwood, jeg gjør det, Birchwood Slab. Jeg orker ikke å være på prøve på å forandre ting til norsk og sånn, jeg orker ikke. Jeg tar også de ting på engelsk, sånn som det heter i alle fall her. Jeg orker ikke å oversette. Jeg, kanskje jeg kan oversette Minecraft til norsk etter hvert. Kanskje jeg kan gjøre det. Spørs hva dere synes også. Men, yes, nå skal jeg bare fylle den her nå. Jeg skal også, vi må dra til en desert, og så må vi hente... hva heter det så fint på norsk da? Det er sand heter det. Eller på glem ordet sand også. Ja. Så da, ok, ja, nei, den greia. Jeg på glem ordet sand, det er jo ikke så bra. Men her ser dere i alle fall eksempel. Jeg skal også selvfølgelig ha, jeg skal ha grass her, jeg skal ha leaves som rundt her, som dekorasjon. Så jeg tror det her kommer til å bli kjempestilig. Jeg gleder meg i massevis til å starte igjen alt det her. Og ja, det er, jeg bare gleder meg. Jeg gleder meg som en liten, lite unge, gjør jeg. Jeg gleder meg som en lite unge. Jeg gleder meg som en lite barn, blir jeg vel å si. Det blir vel helt feil norsk det der. Ok, skal vi se nå. Skal vi bare ta vekk det her, og så fortsetter vi i neste episode, tenker jeg. Denne episoden har vært nå i 25 minutter. Jeg er ikke sikker på hvor lenge jeg klipper ned, men jeg klipper meg rundt sånn 10-15 minutter. Spørs på lengden, eller på hvor mye jeg er fornøyd med. Tar ned det her, sånn. Der har vi mat her også, supert. Så vi har ikke så mye sand, det tror jeg må finne også. Så da skal vi ta med fjumpen, og så skal vi dra på noen nye eventyr i neste episode. Så da, folkens, kjære, kjære, fantastiske seere. Da må jeg si, skal vi se, vi skal gjøre noe kult, sånn her, sånn. Sånn, og der. Der vet du, sverd og pickaxe i hånda. Stilig. Ok. Så da, folkens, må jeg si tusen hjertelig takk for at dere så på episoden her av Zone. Det er alltid en fornøyelse, og jeg elsker å spille Zone, for dere elsker det så mye. Så ta gjerne også en tommel opp, tjerne som kommenterer, tjerne som abonner, ta også følge meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, jeg er aktiv der. Så får dere ha en riktig god dag videre, og snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.